Sånn. Andre time. I første forelesning i IB 115 serverdrift. Forrige time avslutta litt brutalt. Med masse kommandoer og tjo og hei. Dere kan kose dere med opptaket eller komme på lab i morgen og gjøre det i sakte film med veiledning. Vi kommer litt tilbake til de tingene jeg gjorde på slutten av denne forelesningen. Men først skal vi ha litt kort om bruk av Linux. Så det vi skal innom, det er de fire temaene der. Det ene temaet er veldig kort, det er installasjon, for det har jeg allerede gjort for dere når dere får serverne. Og så sier jeg noen ord om tjenestedrift. Og så sier vi bittelitt om å jobbe i en terminal. Men det skal jo dere gjennom når dere skal ta det her crashkurset i Obligen. Og så sier jeg noen ord om Linux, som jeg kanskje allerede har sagt litt grann. Det går bra det, sånn. Stå. Men hvis dere har lyst til å gjøre det selv, da. Det er noen som synes det er gøy å prøve sånne ting. Så kan dere enten være steintøffe og ha en dual installasjon på laptopen din. Det går bra nesten hele tiden. Eller så gjør dere litt tryggere og så installerer dere en virtuell maskin på din egen maskin. For eksempel VirtualBox, som er gratis, åpen kildekode. Og da, det som er litt artig er at i VirtualBox kan du kjøre alle andre operativsystem, så du kan ha i hvert fall alle de gratis operativsystemene som finnes, kan du da dytte inn og ha på din egen PC. Det går ganske bra. Typisk nå til dags så installerer du fra enten en liten CD eller en minnepinne, og så gjør du resten som en nettinstallasjon. Så det er ikke noe snakk om å laste ned 3 GB med filer og sånn som det var i gamle dager. Når vi installerer programvare i Linux, så gjør vi det helautomatisert. Og da bruker vi en såkalt pakkebehandler, eller pakkeprogram. Og der er det da, for å gjøre det litt forvirrende, så er det forskjellige varianter i de forskjellige operativsystemene. Så på Debian og Ubuntu så er det apt man bruker. Eller egentlig apt-get da. Vi kommer til å se det vi bruker i det kurset her, så det er ikke noen fare. RPM, det er Red Hat sin Package Manager. Så den ser du både hos Fedora og Red Hat og CentOS. Og så husker jeg ikke hvem som bruker eMerge. Så det kan dere google. Det er ikke så nøye. Poenget er at det er flere valg. Og for å gjøre det enda verre, så er det sånn at pakkeprogrammet apt, det har et lavere nivås pakkeprogram som heter DPKG, Debian Package. Men det ser dere bare når ting virkelig har skjært seg. Så som regel så forholder dere det til apt eller apt-get. Og hvis man går ett nivå opp, hvis man vil ha det enda litt mer brukervennlig, så er det to varianter. Stig på. Du har det som heter aptitude, som er det jeg kommer til å bruke i forelesningen. Mens på Ubuntu så tror jeg man bruker det som heter synaptics, men som gjerne bare blir kalt software center. Det som er så himla greit med de her pappegeprogrammene, det er at når du sier at du vil ha Apache, da installerer den alt annet som Apache trenger. Du trenger ikke drive og tenke på hva Apache trenger. Og hvis det kommer en oppdatering av Apache, ja, så skriver du apt-get upgrade. Og så lener du deg tilbake, og så tvinner du tommeltotter, og så et minutt etterpå så er alt gjort. Så de her pakkeprogrammene er geniale. Helt fantastisk. Ja, egentlig ikke så aktuelt for dere. De fleste av dere kjører klassisk, altså du har Windows på maskinen, og så kan du virtualisere hvis du vil. Du kan ha multi, det går bra. Og som sagt, ja, ok, så trenger dere å virtualisere det kurset her? Nei. Så lenge dere har internettilgang, så er det best å bruke de serverne som dere får delt ut. Og obliggende dere gjør, må gjøres på de serverne. Hvorfor det?
Jo, fordi at det veldig, veldig vanskelig for meg å rette det som du har gjort på din egen laptop som ligger avslått hjemme i kofferten. Mens det som ligger på serveren din, der kan jeg alltid logge meg inn og sjekke hva du har gjort. Og i tillegg så kan jeg hjelpe deg. Men hvis du har lyst til å leke enda mer, så må du gjerne ha en egen installasjon virtualisert på din egen laptop. Og så har jeg prøvd da, det her vet jeg ikke om jeg er så vellykka, men jeg har liksom satt meg ned, så jeg har tenkt, hva, er det noen ting som er spesielt ved tjenestedrift? Og en ting som er spesielt, det er at du har ikke fysisk tilgang. Det er punkt 2. Og så sjeldent at du har noe særlig med fysiske skjermer. Og grunnen er rett og slett fordi at de her serverne, de står på et serverrom, som gjerne er brannsikret og så videre, og gjerne kan være langt unna. Så du har rett og slett ikke fysisk tilgang, eller tungvind tilgang. Og hvis du har tilgang, du vet ikke om noen har vært inne på et serverrom, ja. Der er det én skjerm, og så er det masse servere. Og så må du da drive og switche mellom den fysiske skjermen som står der, mellom hvilken server du snakker med, og så videre. Og det her gjør det tungvint å jobbe. Så det løser vi på. Og så det andre som er med tjenestedrift, er at dessverre så er det gjerne et mangfold av ting å forholde seg til. Da kan det mangfoldet være enten mange forskjellige varianter av operativsystemet ditt, eller mange forskjellige tjenester og programmer å holde styr på. Og kanskje et fjerde punkt som ikke står der, det er at det er litt kritisk hvis man gjør feil. Det er ikke så populært når serverne går ned, og de ansatte ikke får tilgang til e-posten sin, dokumentene sine eller nettsidene sine. Da ringer telefonen innmari fort. Og det er veldig behagelig å spørre, har du husket på klubb koblet til internett, men hvis du da oppdager at det er dine egne servere som er nede, så begynner du å svette litt. Så derfor så er det også en ting. Og da er det sånn at for å klare å koble oss til en maskin som vi ikke har fysisk tilgang til, så må vi bruke verktøy for ekstern tilgang, og som regel så er det bare SSH, altså via PuTTY eller tilsvarende SSH-klient. Noen ganger så er maskinen så langt nede at SSH ikke er oppe og kjører. Det er noe som heter seriell tilgang, som de beste serverrommene har. Så du faktisk fortsatt kan koble deg til serveren og få startet den opp, sånn som du kan begynne å bruke SSH igjen etterpå. Men som regel når maskinen først har gått helt ned, så er det et eller annet som er veldig gærent, og da må du ta deg et besøk. For å klare å jobbe effektivt, og du har bare én skjerm når du har oppe PuTTY, så kunne du selvfølgelig tatt og startet mange tilkoblinger med PuTTY, sånn som du hadde 4 PuTTY-vinduer oppå, men det er mye bedre å bruke Screen. For Screen er da uavhengig av hvilken klient du kobler til, og så har Screen den egenskapen at vinduene kjører på serveren. Det betyr for eksempel at hvis du mister nettilgangen, som gjerne skjer hvis du er ute på tur for eksempel, og du må jobbe, så kan du koble deg til på nytt på serveren og fortsette nøyaktig der du var på å koble deg til Screen igjen. For Screen kjører på serveren. Så lenge serveren går, så har du alle vinduene dine, alt arbeidet ditt, helt uforandret der. Deremot hvis du ikke bruker Screen, så er det en typisk situasjon at du driver og jobber med noe, du har et program oppe, og så mister du nettforbindelsen, og så klarer du ikke å koble deg til det programmet som du drev og jobbet i. Så står det låst på serveren. Det er uheldig. Scripting, det er nødvendig for å løse problemet med mangfold, men også det problemet med å gjøre feil. Så vi skripter av egentlig 2 grunner. Det ene er fordi at det er så himla vanskelig det vi gjør, at vi må dokumentere alle stegene. Og det andre er at vi gjør det så mange ganger at det er håpløst å gjøre alle operasjonene flere ganger. Så det skal vi jobbe litt med. Når vi jobber i en terminal, når vi fyrer opp PuTTY eller terminal eller hva det er, så får vi en kommandolinje hvor vi sitter og skriver kommandoer på. De kommandoene blir tolket av en kommandolinjetolker. Og den vi skal bruke, den heter altså Bash, men det er mange andre å velge mellom. Du har C-shell, du har TC-shell, og du har Z-shell, som visst nok skal være fantastisk. Bash er bra. Det er mer enn bra nok. Born again shell, det står det for.
Ja. Etter hvert så vil dere lære en hel del kommandoer, ikke alle. Og hvis dere lurer på hvordan de brukes, så kan dere slå opp i manualsidene. Da skriver dere mann, og så navnet på kommandoen. Mann, og så ls, så får dere bruke hvordan, vite hvordan dere bruker ls. Eller så kan dere skrive bare kommandonavnene, og så mellomrom, og så minus h, eller bindestrek h da. Det er en såkalt opsjon, og da står den h-en for hjelp, selvfølgelig. Så får du opp masse informasjon da. Det er ikke så lett alltid å lese de her manualsidene, men etter hvert så finner vi noe ut av det. Dere skal ta det her krasjkurset, men bare for å ta det veldig kort. Dere så meg bruke de her kommandoene i full fart da jeg satt opp nøkkelautentisering. For å opprette en mappe, så er det make dir. Og da er det sånn at nesten alle de kommandoene her er forkortelser. Det er ikke for å være ekle med dere, men det er fordi at det er effektivt å skrive kort. Så det kunne jo vært skrevet helt ut, make directory. Hvis dere husker fra da jeg snakket om PowerShell, så har PowerShell gjort det samme. Du kan skrive helt ut new item, eller du kan skrive ni. Men på Linux så finnes bare kortformene. Så det der oppretter en mappe. Hvis du skal flytte deg rundt i filstrukturen, sånn som dere vanligvis gjør i Windows Utforsker, med klikk, så bruker du her CD. Så skriver du CD, og så skriver du dit du skal gå. Det skal vise litt etterpå. Da kan du skrive relativ sti i forhold til der du er, eller du kan skrive absolutt sti. Hvis du skal vise innholdet i en mappe, så bruker du ls for list. Ja? Hva er forskjell på å bruke dir og ls? Nei, det er egentlig ingen forskjell, men ls er Linux-måten. Ja. Enkelt og greit. Ls har en haug med opsjoner. Som dere så i sted, så brukte jeg minus a, som står for all. For da viser den også de filene som begynner med punktum, for det er konfigurasjonsfiler, så det vil den vanligvis skjule. Minus L, da får du en lang listing, og så videre. Så sånne ting, det som er nyttig av det der, det lærer dere fort. CP, det er å kopiere. Da kopierer du vanligvis filer, men hvis du hiver på minus R, så kan du kopiere en mappe også. Hvis du skal flytte noe, så er det selvfølgelig move, mv, men det er ingen kommando for å endre navn. Det finnes ingen rename. Det finnes et skript som heter rename, men det finnes ingen kommando. Hva bruker vi da for å endre navn? Noen som vet det? Eller kan gjette? New directory. Hva sa du? New directory. Nei, du har en mappe eller en fil som du skal endre navn på. De har selvfølgelig da funnet ut at ja, men når du endrer navn, så er det jo egentlig bare å flytte. Så skal du endre navn fra mappe 1 til mappe 2, så flytter du den bare. Move mappe 1, mappe 2. Og da har den jo automatisk skiftet navn. Så derfor finnes det ingen rename-kommando, du bruker move. Du flytter den fra et navn til et annet. Så det får dere bare leve med. Skal dere slette ting, så er det remove, rm. Den sletter vanligvis en enkelt fil. Skal du slette flere, så må du hive på minus R. Da sletter den alt som er i mappa. Hvis du skal slette en mappe, så kan du enten bruke minus R eller rmdir. Altså sånn som du har makedir, så har du removedir. Og så skal vi etter hvert se en del på det her med å endre rettigheter, som er changemod. Og her virker lyden jo, kjempebra. Og det er litt fordi at hvis ting skal være sikkert, så må vi passe på at det er de riktige folkene har tilgang. Så hvis dere så meg når jeg satt opp nøkkelautentisering, så sa jeg changemod 700 på mappa og changemod 600 på den andre. Det der skal vi forklare. Men det jeg gjorde var at jeg passet på at det var bare jeg som eier filene som har lov til å se på dem. Så har vi litt sånn diverse kommandoer. Så mann, det åpner manualsidene. Info åpner infosidene. Det er ikke ofte dere trenger det. Telnet er et verktøy for å snakke på protokollnivå. Det skal vi bruke litt. Og det er, da snakker du altså rett og slett med en server på protokollnivå. Så du kan snakke med en e-postserver og gjøre de samme kommandoene som e-postprogrammet ditt gjør når det sender en e-post, for eksempel.
For da kan dere virkelig skjønne hvordan ting henger ihop. Og det er også en måte å feilsøke på. Hvis dere trenger tilgang til internett når dere sitter der på serveren, så finnes det mange tekstbaserte nettlesere. Jeg pleier å bruke links, men det finnes andre også. Men poenget er at det kan være greit å gjøre et lite oppslag på Google, eller å se om nettsiden fungerer og sånne ting med en nettbasert. Hvis du har lyst til å se litt hvilke prosesser som står og putrer og går på serveren din, så er det PS, som gir deg en prosesslisting. Du kan drepe en prosess ved å bare kille den. Du kan starte et program i bakgrunnen ved å hive på en og-bak. Ja, hva er poenget med det da? I bakgrunnen, i forgrunnen, hva er greia? Ok, hvis du starter opp noe på kommandolinja, og det programmet begynner å kjøre, så stjæler det kontrollen til kommandolinja. Du får ikke skrevet noe nytt. Så la oss si at det var et sånt stort program som skulle regne ut en kjempestor operasjon på en diger database, og så gikk det en time. Så satt der og ikke kunne gjøre noe som helst med det kommandovinduet i en time, fordi at programmet ditt var i forgrunnen. Hvis du vet at du skal starte som program, så kan du også hive på en å-bak, og da legger det seg i bakgrunnen, så det står og putrer og går, men du får tilbake kontrollen på kommandolinja. Det der vil dere oppdage av og til at dere bommer på. Hvis dere har lyst til å vite hvem som spiser opp alle ressursene på maskinen din, så har du en som heter Topp, som gir deg en listing med de prosessene som bruker mest ressurser øverst. Så for eksempel hvis dere er inne på Home da, når dere skal gjøre Oblig 1, så kan dere gjerne kjøre Topp, og så kan dere se. Der er det ofte MySQL som står høyt oppe, eller Apache. Fordi at den der serveren der, den har alle hjemmesidene til studentene og så videre. Editor. Kjempeviktig. Og det her vet dere at er viktig fordi at dere skal bruke det samme i praktisk programmering. Men dere skal ikke bruke de tre som jeg har listet opp her. I praktisk programmering så sitter dere på Windows-maskinen, og der kan dere bruke Notepad++ eller hva dere har lyst til. Men når dere er inne på serveren, så har dere ikke noe grafisk miljø. Så der må dere ha en tekstbasert editor. En editor er rett og slett et program for å redigere tekst med. Så de to store der, aller aller største historisk sett, det er Emacs og VI, som vi nå kaller Vim, for det er VI Improved. Vim synes jeg er fantastisk, men den har en brukerterskel uten sidestykke. Det er alltid like artig å slippe folk løs på den, for de kommer seg ikke ut. Altså det er, ja, man lærer seg det etter hvert. Emacs er et monster. Man liker å si at man kan implementere et operativsystem i Emacs, og det kan man. Emacs er rett og slett en tolker av Lisp, som er et annet programmering, ja, så videre. Ja. Emacs er veldig avansert, men den er faktisk litt mer brukervennlig. Men til å begynne med, så anbefaler jeg at dere bare bruker Nano. Den er installert som standard, og dere så i stedet når jeg brukte den at det, nederst på vinduet så var det i hvert fall litt annet sånn hjelp. Ctrl X for å avslutte noen hint, så dere ikke blir stående helt fast. Men fordelen med å bruke verktøy som Vim og Emacs er at du får syntaksfargelegging når du holder på med konfigurasjonsfilene til Apache, og i det hele tatt du får veldig mye gratis. Du får identering av koden din og matching av parenteser, i det hele tatt masse sånne avanserte ting. Så jeg ville, hvis jeg var dere, hatt som mål å bevege meg enten til Vim eller Emacs i løpet av kurset, men det er ikke noe krav. Generelt, litt sånn politikk her igjen. Det som vi kaller Linux, altså Debian og Ubuntu og sånne ting, det er egentlig GNU Linux. Fordi at kjernen i operativsystemet er utviklet av det miljøet som står bak GNU, Free Software Foundation, og så kom da, nei, hva sa jeg, omvendt, altså kjernen i operativsystemet er Linux, og alt det andre rundt kommer fra GNU, det som vi kaller userland. Og det er litt viktig fordi at det er historikken bak det her da. Så GNU er et prosjekt som holdt på i mange, mange år, og det de manglet, det var kjernen i operativsystemet, og så kom da han Linus, Torvalds Linus, en finsk, ganske så dyktig
IT-student og lagde det, det de manglet. Men det finnes andre varianter. Men det, i hvert fall, nå vet dere det, at egentlig så heter det GNU Linux, for det er like mye GNU som det er Linux inni Linux. Vi har et begrep som heter FOSS, Free and Open Source Software, som alt det her er inni. Og da er det sånn at det er forskjell på free og på open, og den diskusjonen kan vi spare til en annen gang. Vi klarte å få opp 1, 2, 3, 4, 7, sånn 10 cirka Linux, ja, du nevnte Mint og litt så forskjellig. Det er hundrevis av Linux-distribusjoner, og det er skikkelig kult, for at du finnes altså en distribusjon for akkurat ditt behov. Er du kristen og driver med bibelstudier? Er du kjemiker og trenger det? Er du en hacker? Eller en cracker? Det er forskjell på det også. Er du opptatt av sikkerhet? Er du en matematiker eller biolog? Eller? Det finnes distribusjoner som er pakket ferdig med akkurat de verktøy du trenger for å kunne gjøre jobben din. Det vi har valgt, Debian, det er en såkalt generell distribusjon som inneholder alt. Men når du installerer den, så får du bare med akkurat det du trenger, og så kan du plukke ut alt det du har lyst på. Men installerer du denne kjemidistribusjonen, så har de allerede valgt de viktigste programmene du trenger for å drive med kjemi. Så det er grunnen til at det er mange hundre. Og det er artig. Tusenvis av programmer, ja det er, jeg vet ikke, 50 000 kanskje, forskjellige programmer i en Linux-distribusjon. Kanskje, kanskje mer. Hvordan har man fått det her til å fungere? Altså, jeg sa nettopp at det er forskjell mellom de her Linux-distribusjonene, og vi skal gjøre det på Debian-måten. Jo, det var at de satt seg ned, noe som kalles Linux Foundation, og så bestemte de seg for at det er en standard for hvordan ting skal gjøres. Så det er en standard for filsystemet, det er en standard for hvordan ting skal konfigureres. Så du har altså Linux Standard Base, og du har en FHS, som er en del av Linux Standard Base. Uten det der, altså hvis du går 15 år tilbake, så var det veldig slitsomt å jobbe med Linux. Og det var umulig å bruke programmene om hverandre, og det var stort styr. Så la oss begynne litt sånn tøft da, med en gang. Filsystemet på en Linux-server. Jeg skal bare logge inn på den, ja, den her. Nå står jeg hjemmemappa mi, og på de fleste servere så er det altså rota, eller starten på filsystemet, er bare en skråstrek. På Windows-maskinene deres så har dere som regel flere røtter. Den vanligste rota er C, men hvis det er satt opp litt annerledes så har du også en D for dine egne data, og så har du kanskje en E for recovery, og så har du kanskje en F for whatever. Linux-maskinene er ikke lagt opp, ordnet sånn. De har én rot. Den rota kan inneholde mange forskjellige partisjoner og filsystemer og sånne ting, men når du navigerer på filsystemet, så er det én rot. Punktum. Så hjemmefilenområdene, de ligger vanligvis under Home. Så hvis jeg nå skal bevege meg her nå, nå blir det litt sånn at dere ser noen eksempler samtidig. Hvis jeg skal bevege meg et hakk opp til foreldren min, så er det punktum, punktum. Det er oppover. Det funker på Windows også. Så nå har jeg kommet til Home, og jeg kan ta en LS, og jeg ser at der ligger hjemmeområdet mitt. På den serveren her så er det bare én bruker, derfor så ligger det bare én mappe der. Hvis jeg nå skal bevege meg inn i den mappa der, så har jeg to valg. Jeg kan gi stien fra der jeg står, altså bare skrive CD Hans FN. En relativ sti, som altså ikke begynner med en skråstrek. For hadde den begynt med en skråstrek, så hadde det vært fra rota. Men nå er det fra der jeg står. Og da er jeg tilbake i hjemmemappen min. Alternativet er å gi absolutte stier. Ok, dere ser forskjellen. Absolutte stier begynner med skråstreken. Du må gi hele stien. Relative stier begynner uten skråstreken, og du kan gi fra der du er. Så hva er poenget her? Jo, hvis du skal bevege deg nedover i systemet fra der du står, så er det lurest å skrive relativt, fordi det er kort. Men hvis du skal hoppe til en annen grein
i filsystemet, så tjener du ingenting på å skrive relativt. La meg gi et eksempel her nå. Nå går jeg inn i hjemmemappa mi, og så skal jeg gå inn i userlib. Så hvis jeg gjør det relativt, så blir det altså opp, opp, userlib. Ja. Ikke spesielt lurt, for det at den absolutte varianten er jo kort og greit userlib. Skjønn forskjellen nå? Relativt absolutt. Så nå er jeg der. Men det vi skulle, det var å gå til roten. Roten av filsystemet, ls. Det her er standardoppsettet for en Linux-server på alle system. Det er filene som er der. Og det er det, vi skal ikke gå nøye gjennom alle de der. For kurset vårt er ikke på sånn operativsystemnivå. Vi driver med tjenestedrift, husk det. Jeg skal gi dere, neste forelesning skal jeg gi dere to lenker til to kurs som går på edX, som gir dere en innføring i bruk av Linux, to nettopp operativsystemet Linux, for de som har lyst til å lære mer. Men det kurset her, det fokuserer på tjenestedrift. Hvis du slår opp i denne fil, eller Linux Standard Base, så er det en beskrivelse, det her er faktisk beskrivelsen av det, som forklarer hva de forskjellige tingene er. Det som er viktig for oss i det kurset her, det er mappa som heter ETC. Og det er jo egentlig et forferdelig navn. Fordi at ETC, etc., altså diverse liksom, det sier jo ingenting. Det er konfigurasjonsfilene, den aller, aller viktigste mappa. Der ligger brukerne, der ligger passord, der ligger konfigurasjonen for alle tjenester. Sletter du den, så har du virkelig drittig på draget. Inni der er det vi skal holde på. Der er det kurset vårt på en måte foregår. Der inne skjer tingene. Er det noe mer som er viktig i det kurset her? Jo, litt grann nede i var. I var så ligger variable data som bevares. Mens i den mappa som heter temp, der ligger det midlertidige filer. Så forskjellen mellom var og temp er at temp-filene, de kan du på en måte slette når som helst. Gjør du en reboot av maskinen for eksempel, så vil de filene gjerne ryddes opp i. Mens de som ligger i var, det er data som skal bevares. For eksempel databasene dine er et godt eksempel. Det ligger inne i der, MySQL. Ofte så vil du finne dataene til Bind nedi der. Du vil finne dataene til Apache nedi der som standard, altså hjemmesidene, og så videre og så videre. Så den vil vi holde litt på med. Og så har vi den som heter USR, eller Userland, som det står liksom litt sånn kryptisk secondary hierarchy. Det er rett og slett der alle programvare blir installert. Sånn, du har operativsystemet med sin kjerne, og så har du essensielle programmer som må være der, i såkalt rescue mode. Men alt det andre som vi installerer, om det nå er Apache eller Bind, eller TinyDNS, eller ProFTPD, det havner nede i user. Så vi kan ta en bitteliten tur ned dit etterpå. Hvis du er nede i user, så ser det sånn ut. Der har vi nok en gang en bin. Bin står for binary, og binary betyr rett og slett at det er et kompilert program. Det er rett og slett et program som ligger inni der, ganske mange. Og så er det en hel haug med biblioteker som programmene våre bruker. Ofte så er det sånn at, og det er det på Windows også, at programmer har flyttet masse av funksjonaliteten sin ut i et bibliotek, så programmer kan dele dem. Ja. Jeg tror det holder. La oss ta en tur og se. Ja, og jeg er veldig dårlig på touch. Det vil dere oppdage etter hvert. Men der er det så fint at Bash har det som heter tab completion. Tab-fullføring. Så når dere begynner å skrive noe, og hvis dere ikke er perfekt i touch, så skriver dere en bokstav eller to, og så tab. B, tab. LS. Så her er det som ligger inne nå. Det er ikke så farlig at dere ikke ser noe, men det er en del av det som allerede er installert, som er det som standard, fordi at for eksempel dere trengte nano og sånne ting.
Av og til, ja, vi kan ta litt sånne grunnleggende ting nå, om det passer det, på den tiden som er igjen. Når du skriver et navn, for eksempel Nano, jeg skal gå til hjemområdet mitt, ja. Forresten, den raskeste måten å komme seg hjem, der hvor du hører til, det er å skrive CD, bare CD. Men hvis du ikke sier noe som helst, så går den der du hører til hjemme. Så nå har vi kommet hjem. Og når jeg er meg selv, så er det der jeg kan skrive. Bare der. Så akkurat nå så ble det et lite sidespor, men jeg skal opprette en fil her. I PowerShell så sier du New Item. I Linux så sier du Touch. Jeg synes ikke Touch er noe godt navn, men sånn har det vært i 20 år. Så sånn er det. Du toucher en fil, da blir den opprettet. Så den kaller jeg en ny fil. Og hvis jeg har lyst nå, så kan jeg hive på en filendelse for å fortelle hva slags type fil det er. Det må jeg ikke, men dette skal kanskje være en tekstfil. Det fikk jeg lov til fordi at jeg står i min hjemmeområde. Hvis jeg prøver å gjøre det samme nå, i user share for eksempel, bare for moros skyld. Det er altså i systemmappene til operativ, eller til datamaskinen din. Da får du sånn. Cannot, hva stod det? Cannot touch. Permission denied. Så det er derfor vi snakker om hjemmeområdet. På ditt hjemmeområde så kan du gjøre hva som helst, men utenfor det så kan du ikke. Og da kan vi jo bare kort introdusere sudo da. Så får dere lært det også. Så hvis jeg skal gjøre den kommandoen der, så må jeg faktisk gjøre den som superuser eller root. Så da skriver jeg bare sudo foran. Enkelt og greit. Og hvis jeg har såkalt sudo-tilgang, det har alle dere når dere får serveren, så blir jeg spurt om mitt passord. Ikke root sitt passord, for det vet ikke dere, ikke jeg engang, men mitt passord. Ta-da! Ingen feilmelding, for jeg gjorde det som superuser. For å sjekke at dette er riktig, så kan vi jo, at det nettopp skjedde, så kan vi se. Sånn. Ja, ser dere det? Den filen ble opprettet nå nettopp. Og se hvem som eier den da. Ja, det står her. Root eier filen. Fordi at jeg kjørte kommandoen som superuser. Hvis vi sjekker den filen vi opprettet uten å si sudo på, den heter nyfil. Og så må vi ha med minus L for å få all den informasjonen der. Og da ser dere at eieren er meg. Vi kommer til å poengtere sånne ting underveis, men det er noe greit å vite. Det er derfor du har et hjemmeområde, hvor du kan herje på fritt, og så må du være superbruker for å herje andre steder. Så det betyr når vi installerer programmet vår, eksempel, så må vi være superbruker. Men det var et eller annet jeg egentlig... Hva er det at jeg skulle? Da ble jeg så distrahert nå. Hva var det jeg skulle når jeg gikk hit? Nå ser dere at piltastene lar deg bla i historikken. Og det er veldig kjekt. Nei, hva var det jeg skulle da? Det var et eller annet fornuftig lurt jeg skulle vise dere. Og så ble jeg så distrahert av alle mine andre lure innfall. Vi snakket om innholdet i mapper, og litt sånn forskjellig. Nei, det er helt jernteppet. Helt borte. Det er krise. Ja. Var det noe mer å vise da? Vi har navigert litt rundt. Ja, vi kan ta med tilde da, hva det betyr. Det er også hjemmemappa di. Det var ikke det jeg skulle si, men la oss gå ned til rota igjen. Så hvis jeg har lyst til å komme meg hjem, så kunne jeg bare skrive CD. Men hvis jeg har lyst til å komme meg hjem, og så inn i en mappe på mitt hjemområde, så må jeg bruke tilde. Tilde, det er rett og slett en standard
for å angi hjemmemappa di. Så hvis jeg skriver noen skråstrek, og så SSH, så kommer jeg altså til SSH-mappa i mitt hjemmeområde, som inneholder den fila vi lagde i forrige forelesning. Nå kom jeg på omtrent det jeg skulle si. I tillegg så har vi en del variabler i skallet vårt, som inneholder informasjon om oppsettet. Hvis du har lyst til å se alle sammen, så skriver du env, som står for environment. Og da får du en stygg lang liste. Og da ser du, helt på slutten her, så står det for eksempel PVD, og så står den, nå var jeg heldig, for nå kom stien. Det var det jeg snakket om, hvordan finner nano. Flaks, for da får jeg sagt akkurat det jeg skulle. Men inni her så står det masse ting som skallet ditt bruker, som er informasjon om hvordan ting fungerer. Hvis du har lyst til å hente ut bare en av de, for eksempel, hva er stien din? Vi skal komme tilbake hva stien er, men hva den brukes til, men ekko, det skriver ut innholdet eller en tekststreng. Så nå fikk vi ut hva som var stien. Jeg skal forklare den om et øyeblikk. Og så så dere at det var en variabel som het PVD. Og det er det samme outputen som du får hvis du skriver kommandoen PVD. Sånne variabler som det der kan vi opprette selv, hvis vi har lyst. Hallo. Ekko. Hallo. Nei, ikke hallo, men test. Da har jeg laget en variabel, ikke sant? Det som, nå lærer dere bittelitt rande bæsj med en gang. Nå lærer dere det verste med det skriftspråket her. Det er at når du setter en verdi, jeg sier at test skal være lik hallo. Ikke sant? Variabelen test skal inneholde hallo, tekststrengen hallo. Da er det ikke noe dollartegn foran. Men når jeg skal bruke den, når jeg skal hente ut verdien, så er det dollartegn foran. Og det her må dere bare lære dere, og det er noe drit. Men sånn er det. Tilordninga uten dollartegn, bruk med dollartegn. Så hvis vi nå skal lage en setning ut av det her, så kan du altså bruke den variabelen og putte den inn i hermetegn, så får du en hel setning, og da vil den bli erstattet inni der, så da står det «Hallo Hans». Og sånn, det her skal vi lære altså, men sånn er greia. Så vi må bare huske at vi må bruke dollartegn for å hente ut verdien, og hvis vi glemmer det, så skjer det selvfølgelig ingenting. Da står det bare teksten som ingenting har skjedd. Men det vi skulle frem til var denne stien, og den har dere på Windows også, men jeg er sikker på at ingen av dere tenker på det lenger. For det dere gjør er at dere trykker, i hvert fall hvis dere er litt lure, så trykker dere på Windows-tasten, og så skriver dere CHR, og så søker den gjennom, så finner den Chrome, og så kommer Chrome opp. Og da har du funnet akkurat hvor den fila ligger, og så starter du den fila. Men hvis dere går i PowerShell da, som er det tilsvarende på Windows, og så skriver du Chrome. Da har du det samme problemet, ikke sant? Chrome? Hvor er Chrome? Ingen anelse. Fordi at den driver og leter gjennom en sti. Og du kan få opp stien på Windows også, men nå skal vi tilbake til Linux. Så stien i det tilfellet her, den er altså den path-variabelen. Så når du prøver å starte et program, når du skriver nano, så sjekker den alle de mappene her i den rekkefølgen. Så den sjekker altså først i user local bin. Hvis den finner en fil som har den navnet du skrev, så starter den den. Hvis den ikke fant noe, så tar den neste, og skille imellom er altså kolon. Så sjekker den i user bin, sjekker den i bin, user local games, av en eller annen grunn, og så user games. Vi har jo ikke installert noe spill, ikke sant, for dette er det har ikke jeg gjort, men den sjekker noe der allikevel. Så når jeg skriver nano, det som skjer da er at den sjekker gjennom stien, hvor finnes det en fil som heter nano. Og da heter den nano, den heter ikke nano.punktum
execute for eksempel. Ikke sant? Så programmene på Linux, de har ikke noe sånn vedheng. De har bare navnet på seg selv. Så hvis vi lurer på hvor kommer nå den der nanoen fra, det av og til er litt artig, så kan vi skrive which. Which nano? Ah, ja. Så den ligger i user bin nano. Og sånn funker det. Og da skal vi vise en siste avanserte ting også, før vi gir oss. Skal vi se. Clear. Gå hjem. Så skal vi gå hjem, ja. Skal vi lage et bitte, bitte lite skript i full fart? Det klarer vi. Jeg bruker Vim, fordi at jeg synes det er bedre. Og det skriptet, det skal bare si echo. Hallo, Hans. Ja, hva skal vi skrive det til da? Hallo. Punktum sh, hvis vi vil. Sånn da. Så nå har jeg fått en ny fil som heter hallo.sh. Sh mener jeg. Og den inneholder en kommando. Cat. Det den gjør er at den skriver ut innhold av en fil. Så bare for å bekrefte at hvis jeg sier cat, den inneholder en kommando, echo hallo Hans. Jeg kan velge å kopiere den kommandoen og bare teste at den virker. Kopiere, høyreklikk. Kopiering i Putty er venstreklikk og dra bortover. Lime inn er høyreklikk. Ok? Veldig nyttig å huske, hvis ikke så blir du gæren. Venstreklikk, dra bortover, så kopierer du. Høyreklikk, lim inn. Ok, så hvis jeg tar den ene linja og bare kjører den, så sier den hallo Hans. Veldig bra. Så skal vi prøve å gjøre det som et skript. Og det innholdet har jeg inne i hallo. SSH. Faen, det virker jo ikke. SH? Nei, det er riktig, det er ikke det. Nei, det er SH. Det er SH. Så hva foregår her? Jo, den har sjekket gjennom stien min. Nei. Den der finnes ikke. Det er jo kjedelig. Det vi kan gjøre, hvis vi skal tvinge et skript til å bli kjørt, så kan vi si hvem som skal kjøre det. Så vi sier at det er et bash-skript, så kan vi skrive bash foran, og så skriver vi hallo. Da kjørte skriptet mitt. Echo, hallo, og så kommer det ut, hallo. Kjempebra. Men det er litt kjedelig å skrive bash foran hele tiden. Så derfor kan vi gjøre det. Kan vi gjøre det sånn. Hva skjer da? Jo, da trenger den ikke lete gjennom stien, for da sier vi nøyaktig hvor det er. Det eneste som er litt rart er det punktummet først der. Hva er det for noe rart? Det er den mappa du står i. Så for å gjøre det litt mer tydelig, så kan jeg gi hele stien da. Altså home. Og nå fikk vi en annen feil. I sted så fikk vi beskjed om, altså hvis vi bare skriver hallo.sh, så får vi beskjed. Kommandoen finnes ikke. Den går gjennom stien og sjekker. Kommandoen er ikke der. Hvis vi gir hele navnet til der hvor kommandoen ligger, og det er det samme som når dere klikker i startmenyen i Windows. Da tar dere og klikker på filen. Det er det samme jeg gjør nå. Når jeg prøver å kjøre den, så får jeg ikke beskjed om at kommandoen ikke finnes, men jeg får beskjed om at den ikke er lov til å kjøre. Og da er det vi må si for at den skal være kjørbar. Så da må vi endre rettigheter, og så kan vi si at alle sammen skal få lov til å kjøre den. X for execute. Vi skal lære mer etter hvert, men bare for å gi dere et lite drypp. Sånn, da er vi i mål. Og så er det det at det vi vanligvis gjør, i stedet for å gi hele stien sånn, hvis vi står i samme mappa som fila, så kan vi bruke punktum foran i stedet for. Så hva er moralen av det her? Jo, hvis du lager et skript for deg selv, og du ikke putter det i en mappe som er del av stien, så må du passe på å gjøre skriptet kjørbart, og så bruker du det på en måte der at du setter punktum, skråstrek og så navnet på fila, for da gir du hele referansen. Som altså er tilsvarende til å gå i startmenyen på Windows og klikk. Og sånn som det her kommer forelesningen til å være i begynnelsen, at jeg prater litt sånn fra forelesningen, og så kommer jeg med litt sånn tips og ting og tang, og så følger dere med, og så lærer dere himla mye på
på en gang. Selv om vi ikke strengt følger boka. Neste uke så går vi, ja, vi lærer screen neste uke, som er litt sånn avansert, men bruker ikke så lang tid på det. Og så begynner vi med parse med en gang. Så vi går rett på. Det er mens dere holder på med det crash-kurset. Hvis dere skal skjønne det crash-kurset, så tar det kanskje 2-3 timer. Hvis dere bare gjør det uten å tenke, så tar det 20 minutter. Litt dumt med å bare bruke 20 minutter, men det går det også. Noen spørsmål som vi bør ha med på opptaket. Det var musestille. Ingen som vil være med på opptak. Da sier vi takk for i dag.